Hvor mye er det ute nå? 10-15 sekundmeter eller noe sånt nå? Panda ligger der. Teltduken, den blafrer litt grann her. Jeg synes det er litt skummelt. Vi prøver å posisjonere seg, men vi vil ha en bedre plass. Her er det snart chokeskin på. Ja, jeg vet det. Legger seg her oppe for å kose. Frøy er ikke så opptatt at det skal være varmt, så vi heller kose. Ja. Panda, han er det bra.